since I'm on you. Velkommen tilbake til en ny video. Jeg håper det er ny til sommeren og er ute, er med venner. Liksom slapper av. Jeg har prøvd å gjøre det, og jeg har vært masse på stranda. Jeg er litt sånn fjern, fordi det er en stund siden jeg har filmet, og nei, jeg vet ikke, jeg bare har nytt i sommeren, og jeg synes at det er veldig viktig å gjøre når det er sommer, at man bare nyter og er med venner og bare slapper av. Men i dag så har jeg en unboxing fra Louds igjen. Og det er fordi at Louds har opp til 70% avslag på Puma, så jeg har valgt ting fra Puma oppi her. Og I'm super excited to open it up. Det, nå som det er sommer, altså jeg føler sommeren kommer sånn på en uke siden, og vi er i august. Da har jeg liksom valgt ut noen sommerklær og ting man liksom ja, bruker på sommeren, så jeg gleder meg utrolig mye. Jeg tror til og med det er noen treningsklær oppi her. Alle Puma-varer på Louds er det salg på. Så det er sommersalg. Jeg bare begynner med liksom de antrekkene jeg har sett på meg. Kjøp da! Vi starter først med den her, som jeg mener er en tights. Ok, ja. Dette er en treningstights fra Puma, så klart. Som ser sånn her ut. Står Puma langt nedover her. Her farger. Ja, eller det er egentlig litt sånn Norge-farger på den. Ja, nei, det er bare en treningstights, egentlig. Fra Puma. Som jeg gleder meg til å bruke. Ja, som er disse skoene her. Åh! Disse så sinnssykt deilig ut, og enten jogge i, eller bare ha på til vanlig. Og så ser jeg på de da. Så de her har jeg i størrelse 37, og den tightsen har jeg i størrelse small. Det glemte jeg helt å si, men jeg tenkte at siden det var en farge tight, så kunne det passe med hvite sko. Og så jeg har tatt den her genseren fra Puma, som dere ser ikke så godt, men det er Puma-merket her. Og så er det liksom litt sånn kålfløyel-aktig lemur, ja. Levur. Den her er også i små, og den, altså, den var dritmyk. Varm er sikkert og koselig. Så den her tenker jeg sånn, eller det antrekket jeg tenkte jeg sånn, det her er sånn man ser ut etter man har på mening. Altså hvis man kanskje bare skal videre, uten å dusje. A meet up with my friends, maybe. Ja, og så har jeg valgt en slags jakke til å ha utenpå, sånn hvis man vil det. Og altså, det her er den feteste og mest snåleste jakka jeg har sett. Den er svart, og så har den farger, og så er det bare netting. Nesten. Nei, helt gjennomsiktig. Og den her har sikkert vært kul til å ha, vet ikke, du kan også bare ha en sportsbio under eller noe, ta på den her når du skal på trening, eller style den på noen kul måte utenom. Jeg tenker at det er dritkult at den er gjennomsiktig. Det er liksom sånn mesh-aktig jakke. Så jeg tenkte at den går an å bruke uansett. Og så har vi outfit nummer to, og da starter vi med en svart tight. Ok, den her er sånn tøystoff tights, som er sykt deilig, for da kan jeg chille i den her. Så da har jeg med disse stripene, eller det er sånn på en måte striper med det lemur-greiene, så den passer til den genseren jeg har fra andre antrekk også, så man kan liksom bytte da, ikke sant? Så ser jeg bare sånn her ut, helt svart, cozy tights. Du kan sikkert trene noe, men det vil ikke jeg ha gjort, fordi jeg svetter som en gris når jeg trener. Den har jeg i small, og så har jeg valgt et par sko som er oppi her. Så det her er Puma Suede. Plattform, vet du hva, jeg greier ikke å si det, men det er disse her skoene her. De er dritsøte og rosa. Her antrekket har rosa i seg, for å si det sånn. De her er også 37. Altså, jeg har sett mange som har de her skoene, og de ser sinnssykt fete ut. So, I'm happy with that, too. Og så har jeg valgt en t-skjorte som matcher skoene, for å si det sånn. Den er så fin. Den matcher kanskje ikke så mye skoene likevel. Nei, matcha ikke litt engang. Ja, ja, så feil kan man ta da. Men den er dritfin og søt og dritmyk. Den er i hvert fall i små og ser sånn her ut. Det er en cropped t-skjorte som har sykt mykt og deilig stoff. Og så har jeg en caps. Men jeg har jo fått to. Og det er en sånn caps med en bue bak her. Bue, en sløyfe. Så ja, den er også til det antrekket. Og så har jeg en ryggsekk. Den sekken ser sånn her ut. Den matcher egentlig bare den capsen med den bowen her. Super cute. Så da tenker jeg at jeg egentlig bare viser dere antrekkene. Ok, sånn her. Sånn her ser tight som du tar oppe. Jeg har på meg truse nå, så jeg vet ikke hvor godt dere ser det. Men jeg synes den sitter sykt bra. Og den liksom får frem former her som jeg ikke har. Jeg synes bare den tightsen her var sykt digg å gå i. Og den sitter sykt bra i livet. Sitter også skikkelig bra her, for det er sånn der det som setter seg fast i huden. Og skoene, fytte grisen. Det her kjennes ut som å gå i sokker. Liksom
Det er sånn sokkesko. Den genseren her passer kanskje ikke så bra til den her tightsen. Men den var sykt myk. Altså sykt myk. Nå ser det litt tullet ut. Kanskje den genseren under. Men dere skjønner poenget. Jeg har ikke tenkt å stå her og strippe akkurat. Så hvis dere kanskje ikke tenker på det her antrekket sammen da, fordi det er veldig mye farger her. Så tenk på det separat, plagg på plagg. And I'm feeling quite sporty, you know. Da går vi over til neste antrekk. Føler meg som en Pokemon-figur nå. Jeg elsker den t-skjorta. Den er dritmyk og så fin farge. Jeg elsker den fargen her. Og capsen, den er sånn der adjustable bag her, sånn at man ikke trenger å... Dere skjønner. Men det er liksom ikke helt min stil, men det er det som er gøy om å prøve ut, fordi jeg bruker ikke caps. Jeg er ikke så glad i sløyfer egentlig, men det ser søtt ut. Yes, it's cute, you know. Og tightsen sitter dritbra. Den er kjempemyk. Sånn. Så det var egentlig antrekkene. Nå er det kjemperotet her. Det var egentlig bare det. Tusen takk for at du så på denne videoen. Og hvis du likte den, så gjerne gi den en tommel opp. Og sjekk ut louds.no for å se på hva de har. Og selvfølgelig for å sjekke ut sommersalget. På Puma. Alt på Puma, som sagt. Yes. Og så håper jeg dere koser dere masse videre i sommer. Og bare nyter, nyter, nyter. Ok, så takk.